pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne episoden av podcasten Pedagogisk intelligens. Og dagens episode har vi kalt et kritisk blikk på Magic School AI. Og Magic School, det en verktøykasse der du kan generere læringsinnhold til bruk i undervisning. Hvis du har følt podcasten vår en stund, så hørte du at vår kollega Marianne Haglia på Høgskolen Østfold nevnte dette verktøyet i en tidligere episode. Og nå har Eva og jeg dykket godt inn i dette verktøyet og prøvd ut mye funksjonalitet. Eller prøvd godt ut en sannhet med modifikasjoner, for dette verktøyet det inneholder over 50 forskjellige verktøy som du kan bruke til å lage ulikt undervisningsinnhold i undervisningen. Og hvis vi starter opp med konklusjonen, Eva, hva synes du om dette verktøyet? Jeg synes at ChatGPT 4.0 fortsatt ligger mye lenger fremme, men når det sagt, så det klart det at denne løsningen, altså MagicSchool.ai, den har på en måte lagd en slags form for botter, hvor du på en måte legger inn noe innhold, og så ligger det noen ledetekster fra før. Min mistanke at i bakgrunnen her kjører det 3.5 Turbo fra OpenAI, og eventuelt at de har satt den på en egen server, og at det det amerikanske rammeverket, altså den amerikanske læreplanen, som ligger i bånd her. Jeg synes også at den bærer litt preg av litt kanskje tradisjonell pedagogikk, kan vi si det sånn, i måten den for eksempel lager flervalgsoppgaver på, som jeg ikke liker så godt. Men her ligger jo da ledetekstene på en måte klart bak. I ChatGPT 4.0 så jeg jo nødt til å på en måte kanskje forklare litt mer selv da, hva jeg egentlig ønsker å få ut. Men for meg så ChatGPT 4.0, ikke Magic School. Det jeg selvfølgelig enig med deg i, men det jo et premiss her. Det jo for det første at du har betalingsversjonen som ChatGPT 4.0 eller pluss og så det jo også den forutsetningen at du har den kompetansen at du kan skrive de ledetekstene selv på forhånd, og det det nok ikke alle lærere som Mange kjenner jo denne tjenesten som nå dessverre lukket, som heter randarbeidsskolen.ai, som Odin Nøsen lagde, og han lagde vel, vi kan vel si på mange måter, så lagde han noe tilsvarende? Ja da, absolutt, med ulike typer botter som på en måte har hver sin funksjonalitet som den har fokus på. Det som jeg kanskje også misliker litt med den måten å dele opp på i såpass mange ulike tjenester eller botter om en vil, det jo at når jeg sitter i ChatGPT 4.0, da, for den ligger fortsatt ganske langt foran 3.5 Turbo, så har jeg en samtale som går fortløpende hvor jeg skriver inn disse ledetekstene, mens i Magic School AI så det jo nødt til å liksom først går du i den ene tjenesten og så går du i den andre tjenesten og så i den tredje tjenesten for å få til noe av det samme som jeg føler at jeg gjør mye smidigere da i ChatGPT. Denne episoden så skal vi se på mange av de spesifikke verktøyene, og vi kan jo si at i denne episoden så det kanskje en fordel å se episoden på YouTube. Da vil du få mer visualisering, men vi skal prøve etter beste evne å fortelle hva vi ser på skjermen i de forskjellige. Det jo veldig mye her, og vi har jo på langt nær vært gjennom alle som vi sa innledningsvis. Så vi skal ta ut og vise deg noen eksempler i de verktøyene som vi synes kanskje har en fremtid. Og så må vi jo si at vi ganske strenge med en del av verktøyene også. Vi har spilt inn disse små episodene av disse forskjellige verktøyene på forhånd, så vi vet hva som kommer om litt, selv om dere ikke gjør det ennå. Ja, du kan jo godt si at vi har vært litt strenge her, Magnus, og kanskje litt kritiske. Kanskje mer kritiske enn mange andre ville ha vært. Men jeg synes jo fortsatt det her at vi skal forvente litt kvalitet. Og jeg tror at kvaliteten kommer bedre
hvis man god til å skrive gode ledetekster, og at man setter det inn for eksempel i den norske konteksten framfor dette her da. Så derfor kanskje jeg også atskillig mer kritisk enn det du er. Du jo litt mer teknologioptimist sånn sett, og liker at sånne verktøy som det her dukker opp. Absolutt, og det jo noe om at du kan jo dette håndverket som mange av disse verktøyene gjør bedre enn meg. Så jeg tenker jo at en lærer som for eksempel kommer inn i et fag eller en område som den ikke så flink fra før, så kan dette verktøyet gi noen ideer, tenker jeg. Så i diskusjonen vår gjennom de forskjellige verktøyene som vi nå har tittet på, så jeg litt mer teknologioptimist enn deg, men jeg ser jo helt klart på enkelte av de, så ser jeg begrensninger, men så det på andre av de da, som, wow, dette var kult, på en del av de funksjonene som vi nå skal gå gjennom. Ja, jeg blir nok litt mer djevelens advokat her, føler jeg, og har høye forventninger, og det viktige her, tror jeg, det jo det at prøv i hendene, sånn som vi sier med alt annet, og se om det noe som passer for deg. For det jo ikke sånn at alt passer for alle. Noen forelsker seg i det ene, og noen i det andre. Men jeg tror jo likevel at det å ha god fagkunnskap, og tenke hvordan dette skal støtte elevene, vil være viktig for å få et godt utbytte, og at man da må revidere det opp. Men kanskje også Magnus skal si noe om dette med å bruke det videre, for her må det jo egentlig, hvis du skal tildele rett herifra, bruke annen pålogging enn feide. Så, ja, her må vi logge inn med en Google-konto eller en Microsoft-konto, og jeg vil også si at når først Magic School har generert spørsmål til deg eller tekst for deg, så må du klippe dette ut av dette verktøyet som på denne websiden og inn i et annet medium som Word, OneNote, websider, Teams, whatever. Så du må på en måte, dette et redigeringsverktøy på en måte som du må kopiere fra og ta det inn i det verktøyet som du ønsker å publisere dette for dine elever. Og så kan vi jo kanskje også si det at den har en tendens til å svare på engelsk selv om du skriver på norsk, men her det gode nyheter, for du kan oversette alt etter at det blitt generert. Ja, så når du skriver til Magic School, så skriver du på norsk, den genererer på engelsk, og da det et beta-verktøy nede til høyre, som heter oversett til norsk, og en rekke andre språk som du kan generere til. Det fungerer vel greit, men vi har vel en bitte litt feeling at det litt maskinoversettelse på noe av det, eller hva sier du, Eva? Ja, jeg tror det, og noen ganger så føler jeg at det kanskje blir vel amerikansk, altså at den norske konteksten blir litt borte, men her kan det jo selvfølgelig være at det du og jeg som har lagd litt dårlige instruksjoner også, for mange steder kan du jo sette på litt mer kontekst enn det vi har gjort, og da kan det jo være at det blir noe enklere. Da skal vi gå i gang og titte på de forskjellige verktøyene. Vi skal også lage en playlist på YouTube som du finner i bioen med korte filmer der vi viser de forskjellige verktøyene. Men nå vil du få en lang rekke av våre vurderinger av de ulike verktøyene i Magic School. Og du vil høre en liten sånn lyd i det vi bytter verktøy mellom verktøyene til neste verktøy og så videre. Ja, og før vi setter i gang med gjennomgangen av de verktøyene som vi har testet ut og vår særdeles kritiske vurdering, så vil jeg bare gjenta det at du lærer ikke disse verktøyene ved å høre på oss. Du lærer best ved å prøve de hendene. Da skal vi se på Multiple Choice Generator-verktøyet i Magical Tools. Dette et verktøy der du går inn, og så må du velge hvilket skoleslag du underviser i fra barnehagen til videregående. Og så går du inn, og så velger du hvor mange spørsmål du ønsker å generere. Og et godt tips her at mange av spørsmålene ikke av de beste, så generer flere enn det du har planlagt. Så må du finne en tekst, og den klarer å lime inn ganske lange tekster. Vi prøvde på 6 av 4 sider, det gikk. Her går jeg ut på en webside av innholdet vi har laget selv, så vi kjenner innholdet.
høyreklikker her, kopierer teksten, går tilbake til generatoren, og så limer jeg inn denne teksten, og så trykker jeg på generer. Nå genereres disse multiple choice spørsmålene med svarkoder nederst, slik at vi kan se dem på skjermen til høyre. Vi får også muligheten til å oversette dette til alle verdens språk. Så hvis jeg går nederst her nå, så kan jeg velge Translate. Da velger jeg å oversette til norsk. Og da kan vi forholde oss til de spørsmålene som nå transkribert over til norsk. Du får en sånn liten problemstilling at du føler litt på at det oversatt. Og nå har vi prøvd en del tekster å generere før vi spiller inn denne filmen her. Og Eva, hva dommen over dette verktøyet? Jeg synes at det et dårlig quizverktøy. Hvis du ser for eksempel på spørsmål 3, hvordan responderer ChatGPT når den blir spurt om den beste reisedestinasjonen, så jo det et forsøk på en måte til å omsette noe av det som står i den teksten da, med at den ikke vil gi anbefalinger. Men spørsmålet jo, det et viktig spørsmål å vite noe om? Men ja, kanskje vi kan godta det litt sånn, hvis vi litt milde i formen, så kan vi gjøre det. Men hvis vi ser på noen av de andre spørsmålene som den har tatt opp her også, så tenker jeg det at for det første så gir den ikke noen valgmuligheter. Det et riktig og tre gale svar. Vi kan ikke øke vanskelighetsgraden. Den gir ikke noen tilbakemeldinger, denne testen, slik som vi ønsker at det skal gjøre. Men verst av alt at jeg synes at den veldig preget av fin svar i teksten. Men under de forutsetningene som vi nå blitt klar over, at den klarer ikke å reflektere i svarene sine, kan dette verktøyet fungere noe sted fra barnehage til videregående? Ja, altså, hvis du skal lage en flervalgsoppgave som handler om har du lest denne teksten, altså kan du huske hva som har stått her, eller eventuelt gå tilbake og finne riktig svar i teksten, så tenker jeg det. Men som sagt, en utfordring med en tekst jo også å finne ut hva det som det viktigste innholdet, hva liksom essensen av det du skal sitte igjen med. Så jeg tror det at den input-teksten vil i så fall være veldig viktig hvis du tenker at dette skal være en repetisjon av noe du har lest, eller at man skal på en måte bare kunne gjengi et innhold. Da kan den nok kanskje fungere. Nå om dagen sitter Eva Brattvoll og jeg og lager en ny modul om kunstig intelligens i undervisning. Den skal inn i studiet pedagogisk bruk av IKT våren 2024. Og da det jo besnærende da når Magic Tool har et verktøy som heter Academic Content Generator. Så jo da spørsmålet, kan vi nå få hjelp til å lage pensum til våre studenter? Vi har vært inne og fylt ut, de har ikke høyskole som nivå her, så jeg har valgt college. Jeg har valgt at man skal skrive pensum på en av fire sider, det selvfølgelig lite, men i dette eksempelet har jeg valgt det. I type tekst har jeg valgt at det skal være en fagtekst, og på innholdet så har jeg sagt at det praktisk bruk av kunstig intelligens i undervisning på ungdomstrinnet. Og så har jeg satt noen videre kriterier. Skape tekst, få forklaringer på begreper og metaforer, hjelp til å forstå faginnhold gjennom analogier. Det elevens læringsstøtte denne teksten skal omhandle, og så trykker jeg på generer. Ja, da har vi jo fått denne fagteksten vår generert, Magnus. Og jeg ser jo det at kanskje når det gjelder disse kriteriene vi skal ha inn, så har den brukt det ikke som et innhold i teksten, men mer som en korrigering av teksten som vi har. Og det ble kanskje litt rart, så kanskje vi var litt dårlige på å skrive ledetekster inn her. Men den inneholder jo selvfølgelig en del ting som vi kan vurdere og bruke i en fagtekst, men å ta denne direkte og putte inn i modulen, det tror jeg vi skal droppe.
Ok, la oss ta vekk disse utvidede kriteriene våre og trykke på generere en gang til for å se om vi får et bedre pensumforslag denne gangen. Ja, hva synes du om resultatet nå, Eva? Jeg tenker jo det at vi fortsatt ikke skal klippe og lime denne teksten inn I vår modul I hvert fall. Kanskje mye fordi at selve innholdet her, sånn, det jo for så vidt helt greit og riktig på mange måter. Og sånn står liksom at kunstig intelligent har revolusjonert ulike bransjer og utdanning intet unntak for eksempel. Det jo helt riktig, men med tanke på hva vi egentlig ønsker å oppnå her da, på en måte en praktisk tilnærming til kunstig intelligens undervisning, så gir jo denne her egentlig bare litt sånn overordnet perspektiver og ikke noen spesielle eksempler på god praktisk bruk av det på ungdomstrinnet. Så som en innledningstekst av litt mer akademisk karakter til tema kunstig intelligens, så kan det fungere greit store deler av det, men her må det bearbeiding til, og jeg tror det at det å få på plass de tekstene I begynnelsen her, før han skal begynne å generere, så at han klarer faktisk å spisse det opp. Men her synes jeg nok en gang altså at ChatGPT 4.0 overgår dette mye. I Magical Tool AI har du en lesson plan generator. Har du noen gang opplevd at du skal undervise et tema, og så har du ingen idé om hva du skal undervise om? Kanskje dette kan hjelpe deg. Vi går inn I lesson plan generator, og så må vi definere hvilket alderstrinn vi ønsker å få et undervisningsopplegg til. Jeg velger 7. klasse. Jeg velger at den skal snakke om fotosyntesen. Jeg har muligheten til å legge inn en preferanse om at dette har elevene mine lært om tidligere, og jeg kan også koble det opp mot læreplanverk. Men vi prøvde med grep, og det tror jeg han ikke skjønte noen ting av. La oss prøve. Jeg trykker på generer. Jeg får et undervisningsopplegg på engelsk. Jeg har muligheten til å oversette det til norsk. Da har vi fått den oversatt, og hva tenker du om resultatet, Eva? Jeg tenker jo litt grann at dette her jo veldig generisk inngang til tema. Det helt greit, litt sånn med målet, hva elevene skal kunne, og noen viktige punkter og sånn, som kan være greit å ha med seg. Men likevel så det her litt sånn, her kan du bruke en presentasjon for å formidle faginnholdet, for eksempel. Greit. Jeg tenker jo det her at dette jo noe som enhver lærer egentlig burde ha litt sånn I ryggmargen likevel. Og det krever at du har fagkunnskap når du skal jobbe med det. Så personlig så ville jeg fortsatt holdt en knapp på ChatGPT 4.0 til å analysere kompetansemålet, fordi at her kobler den det også opp imot de amerikanske standardene, som I seg selv ikke så gærent, men for meg så blir det litt... Ja, litt skraping I overflaten bare, uten at det egentlig gir så mye hjelp. Men hvis vi ikke har tilgang til ChatGPT 4.0, så tenker jeg at den jo en ideskaper for en lærer som skal undervise et tema den vanligvis ikke underviser. Ja, men fortsatt så må du kunne avgjøre om det de viktige og riktige tingene. Og det for så vidt nok så greit I sånne prosesser som det her, når man skal gå gjennom fotosyntese. Men det gir deg fortsatt ikke noe hjelp til hvordan skal jeg... få fram dette faginnholdet, men det kan gi noen ideer til, ja, først må du gjøre sånn, så må du gjøre sånn, så må du gjøre sånn I undervisningen, men som sagt, jeg synes ikke den gir spesielt mye hjelp. Magic School har et verktøy for å lage tekstbaserte matematikkoppgaver. Den heter Math Story World Problems. Så hvis jeg går inn på den, så må jeg velge hvilket klassetrinn jeg ønsker å ha. Jeg prøver 4. klasse nå, hvor mange spørsmål man vil ha. Jeg skriver inn en tekst, utforsk og bruk målinger og delingsdivisjoner I praktiske situasjoner. Og så kan jeg skrive hverdag I forhold til hva som settingen som spørsmålene skal være fra, og så trykker jeg på generer,
Og så vil jeg få ut noen forslag på en matematikk-tekstbasert oppgave. Også her kan jeg gå inn og velge å oversette til norsk hvis jeg ønsker det. Ja, og her sånn, Magnus, så ser jeg jo det her at det å lage tekstbasert matematikkoppgaver jo noe som mange elever har utfordringer med, altså å løse de. Sånn at her kan man jo få laget noen eksempler. Det som kanskje litt utfordring, at den ofte kan bli litt amerikansk, så her tok vi jo utgangspunkt i et kompetansemål fra fjerde trinn. Og her tenker jeg jo litt at man må kanskje se litt gjennom med det, se om det passer i den norske konteksten. Her kan du jo legge på litt mer informasjon i story topics også, men da kan du kanskje få noen utgangspunkt for å lage egen oppgaver. Så kanskje ikke alt for gærent. Det å lage rubrikker synes jeg personlig utfordrende, så nå skal det bli spennende å se når vi titter på om Magic School kan hjelpe oss med å lage Rubric Generator, som så fint denne knappen heter. Når vi går inn i denne tjenesten, så kan vi få noen eksempler som den kommer og viser eksempler for oss, så det kan vi gjøre flere ganger. Nå har jeg vært inne, og så har jeg gått inn og valgt at vi skal ha 7. klasse. På kompetansemål har vi skrevet inn noen vi har limet inn fra UDIR. Vi har valgt å gi den titel, mening i nyhetssaker, og så har vi puttet inn vurderingskriterier. Amerikanerne har jo ofte 5-punkta skala, jeg velger å lage 3-punkta skala, og så trykker jeg på generer. Ja, da har vi jo fått lagt denne på norsk, Magnus. Og jeg tenker jo det her at her må man være veldig nøye med liksom, kriteriene man putter inn som skal danne utgangspunkt for rubrikken. Og her tok jo jeg utgangspunkt i den underveisvurderingen som står knyttet til læreplan. Og jeg synes jo det at denne her ikke gæren den, men samtidig så den jo veldig, veldig generell. Men det kan være et utgangspunkt for de som sliter med å lage rubrikker og dele det opp. Så ja, denne kan ha noe for seg hvis du er flink til å lage vurderingskriterier. Magic School AI har et verktøy for å gi tilbakemeldinger på elevbesvarelser. Og der må jeg være veldig klar på at per dags status så har ikke dere som lærere lov til å putte inn elevbesvarelser i et digitalt verktøy som din kommune, din institusjon ikke har en databehandleravtale med. Men siden det så spennende så har jeg valgt å gå inn og så har vi skrevet inn et eksempel. Man kan også få eksempler i verktøyet. Men Eva, vi har vært inne og vi har gått inn, så har vi skrevet at dette skal være for en 6.-klassing. Oppgaven de har fått, det å skrive en kort fagtekst. Fokuset i tilbakemeldingene fokus på rettskriving og setningsstruktur. Og så har vi jo ikke lov til å levere inn en ekte oppgave, så vi har generert en studentbesvarelse, elevbesvarelse, med ChatGPT og lagt inn en del skrivefeil. Og nå sender jeg da denne til vurdering hos Magic School. Og det som vi da ser kommer opp jo først litt irriterende nok til en tilbakemelding på engelsk, så den kan vi jo ta og oversette til norsk, sånn som vi har gjort i de andre eksemplene her inne på Magic School. Og det som jeg ser her nå da, med denne teksten som full av skrivefeil, så har den da skrevet på styrkeområder at din skrive viser god forståelse av begrepene, altså ytringsfrihet som var tema i dette tilfellet. Du bruker eksempler som Spider-Man sitat, det har den klart å finne. Den sier at skrivingen har en klar struktur, godt utviklede avsnitt. Så jeg tenker at det faktisk ganske god vurdering i forhold til det vi har lurt på. Og så ser den på vekstområder, altså pass på setningsstrukturen og bruk komplette setninger. Gå gjennom og rette opp stavefeil, for eksempel bør bedre staves som bedre.
og det å prøve å variere ordforrådet. Og så det da noen generelle tilbakemeldinger her også med husk å bruke store bokstaver i begynnelsen av setningene og for egen navn og at korrekturlese arbeidet. Alt i alt så synes jeg det at den har gjort en ganske god jobb med å analysere og gi en tilbakemelding på de kriteriene som vi har satt opp. Likevel så den jo litt sånn generisk, altså rett opp skrivefeil. Den gir et par eksempler, men ikke mer. Men jeg litt imponert faktisk over at den klarte å finne eksempler i teksten, som den Spider-Man-saken, og koble det inn i tilbakemeldingen. Det likte jeg veldig godt. Og så må vi jo da si at i en trengt lærehverdag med dårlig tid, så det jo veldig viktig at det som kommer her en forslag til en tilbakemelding, som aldri må sendes rett videre til eleven før du har gjort en kvalitativ vurdering og revidering av teksten. En annen spennende funksjon i Magical Tool AI, det at du kan få oppsummert YouTube-filmer. YouTube Video Summarize den funksjonen som heter. Og da må du først gå ut og så må du finne en video på YouTube. Jeg går ut her og så finner jeg en video der jeg intervjuer Morten Gudvin om kunstig intelligens. Så går jeg inn, så limer jeg inn URL-en, altså internettadressen til denne videoen. Og så vil jeg si hvor mange ord jeg sier at jeg vil ha på 300 ord, en oppsummering. Dette må man da forsøke seg fram på, og det avhenger jo hvor lang videoen i forhold til hvor lengden på oppsummeringen skal være. Og jeg trykker på generer. Ja, hvis jeg skal gjøre en vurdering, så vil jeg si at dette en ganske god oppsummering. Han selvfølgelig begrenset på noen punkter, men hvis du har dårlig tid og skal fort få med deg hva en video handler om, så kan dette være en tilnærming, selvfølgelig med store muligheter for uteglemmelse av viktig innhold. YouTube Video Question Generator et verktøy i Magic School AI som kan lage spørsmål til YouTube-videoer. Ja, la oss se hvordan det kan fungere. Vi går inn i tjenesten, så må vi gå ut og velge hvilken video på YouTube vi ønsker å hente spørsmål fra. Her går jeg ut og så kopierer jeg lenken til en YouTube-video jeg har laget selv, slik at jeg kan vurdere om spørsmålene passer til innholdet. Som vanlig må jeg velge hvilken klasse dette beregnet for. I og med at høyskole ikke finnes, velger jeg college. Et godt tips å velge flere spørsmål enn du trenger, for det ikke alle spørsmålene som veldig gode. Det kan jeg allerede fortelle. Og så har du forskjellige spørsmålstyper. Du har multiple choice, du har fri tekst, og du har sant eller usant spørsmål. I denne eksempelet velger jeg svarspørsmål. Og så limer jeg inn internettadressen til YouTube-videoen, og så trykker jeg på generere. Ja, da har jeg lest gjennom spørsmålene som kom ut, og jeg må si at jeg egentlig ganske imponert. Den har fått med seg veldig mye viktig. La oss for eksempel se på den første. Hva det viktigste digitale verktøy for studenter med dysleksi ifølge taleren? Og så det tidsreferanser til når dette blir sagt i videoen. Og taleren jo et uttrykk som blir brukt hele veien, som refererer til den som snakker i videoen. Og så svaret, ifølge taleren de viktigste digitale verktøyene for studenter med dysleksi endret seg over tid. Og det helt riktig i forhold til hva jeg sier i videoen. Og så sier han, mellom 2014 og 2018 ville svaren svart tekst til talesyntese. Mellom 2019 til 2022 ville taleren valgt stemmestyrt skriving, og i 2023 ville taleren sagt ChatGPT. Og det spot on hva jeg sier over en periode på 1,5 minutter i video, der han oppsummert det viktigste. Det ganske imponert over. På det andre spørsmålet så det litt sånn god dag, mange økseskafte samme, men de resterende spørsmålene som står i teksten her, absolutt spørsmål jeg som lærer kunne valgt å bruke hvis jeg skulle stilt spørsmål til denne videoen.